Fremskrittspartiet er frihetspartiet. Vi er forsvarere av frie samfunn og frie mennesker. I motsetning til mange partier, så er Fremskrittspartiet godt forankret i en frihetselskende ideologi. Jeg mener vi skal utnytte denne fordelen ved å være veldig tydelige i vårt budskap. Ethvert menneske har rett til visse universelle friheter. Frihet er ikke noe relativt. Frihet kan ikke bare eksistere for visse etniske grupper i noen kulturer. Frihet er ikke noe vestlig. Frihetslengselen er global og total. I Norge og i mange andre land så forsøkes friheten nå å knebles. Fordi friheten oppfattes som en trussel av religiøse eller politiske mørkemenn. Og det er altså ikke mørkemenn, men mørkemenn. For det er stort sett menn som forsvarer ufrihet. Og de som er ofrene for mørkemennene, det er ofte kvinner. Norsk toleranse tilsier at vi skal forstå disse mørkemenn. Men det er ingenting å forstå. Budskapet deres er skadelig og hatefullt. Toleranse og forståelse er noe vi viser overfor tolerante mennesker. Mørkemenn skal fjernes. En god leveregel for en liberalist er at min frihet, den slutter der din frihet begynner. For en mørkemann av islamsk, fascistisk eller kommunistisk avskygning, så er det ingen slike grenser. Det er din frihet som provoserer en mørkemann. Derfor trenger vi en politisk bevegelse som forsvarer frihet, som ikke aksepterer at samfunnet skal endres, fordi også mørkemenn har rettigheter. Hvis du ikke er villig til å gi andre mennesker rettigheter, så kan du ikke kreve å bli forstått og inkludert. Det må være grenser for hvor naiv det går an å bli. I Afghanistan kjemper modige norske kvinner og menn mot en hær av mørkemenn. Utfordringen er at i et slikt samfunn så sitter jo det mørkemenn på alle sider av bordet. I Faryab-provinsen sitter det nå en jente i fengsel for å ha introdusert en annen jente med en gutt. De ville bli kjærester. En jente er dømt til flere års fengsel fordi hennes svigerfar voldtok henne. I Somalia mishandles kvinner som selger te, fordi de da kommer i kontakt med menn. Land som Afghanistan og Somalia er mørkemenns paradis. Ufrihetens Soria Moria. Jobben er formidabel, og det er ikke gjort over natten å endre århundrer med tradisjon og misbruk av religion. Men det er en kamp som er verdt å kjempe, for i bunn og grunn handler afghanske jenters frihet også om vår. Du skal ikke akseptere så inderlig vel den urett som ikke rammer deg selv, skrev Arnulf Øverland for mange år siden, og det skal vi ikke. Gir vi mørkemenn et fristed, så yngler de. De sprer sine farlige tanker. Mørkemenn skal utfordres og bekjempes. Vår politikk, nasjonalt og internasjonalt, skal handle om at mørkemenn plasseres i historiens skammekrok. Fremskrittspartiet skal være spydspissen i kampen for frihet hjemme og ute.